Super Mario Brothers. Nei. Max Payne is looking for something. Nei, please. Nei, bare stopp. We are assassins. Wow! For en intro! Det jo ikke noe tvil om at filmer som basert på videospill dritt. Og jeg var nettopp på kino og så Ready Player One og forventet egentlig ingenting. Da jeg så traileren så tenkte jeg, dette her sånn en ganske middelmådig popcornfilm. Men jeg må si, jeg ble positivt overrasket. Så hvis du ikke kjent med denne filmen her, så dette her en film basert på en bok som jeg ikke har lest i det hele tatt. Men boka har jeg jo hørt veldig mye forskjellig om. Noen sier at de elsker boka, og andre sier sånn, boka helt grei. Selv så jeg veldig glad i Steven Spielberg sine filmer. Altså spesielt tidlige filmer, sånn type Indiana Jones og Jaws for eksempel, jo sånn perfekte filmer, i hvert fall for min del. Det som virkelig får fram denne ordentlige sånn Steven Spielberg Hollywood popcorn-feelinga altså musikken. Samme fyren som har laget for eksempel Back to the Future, Castaway eller Forrest Gump-theme. Så veldig ikonisk musikk, og det jo ikke ett sekund der orkestret i bakgrunnen holder kjeft, fordi at det hver eneste minste lille følelse det skal bygges opp med et orkester, uansett om det skal være skummelt eller spennende eller morsomt, så symfoniorkester i bakgrunnen for å backe opp følelsene som du skal føle. Og hvis du har sett traileren, så vet du jo allerede at dette her en utrolig visuelt imponerende film. Altså, jeg har aldri sett så mind-blowing VFX før. Hvor mye detaljarbeid, hvor mye animasjoner som i bakgrunnen, og det en helt fantastisk jobb av VFX-avdelingen på denne filmen her. For altså, 70-80% av den filmen jo bare ren CG, så jeg vil jo på en måte si at de har stilisert det litt. Også hovedkarakterene som dataanimerte, de ikke sånn, de prøver ikke å være 100% realistiske. Det litt sånn smule uncanny karakteranimasjoner av og til, men når alt i bakgrunnen 3D-animasjoner, så da blender det veldig godt sammen, synes jeg. Lyd og bilde, så vil jeg si at denne her filmen helt fantastisk. Jeg vil jo absolutt anbefale å sette denne her filmen på kino hvis man kan, men hvis vi tar vekk alt det audiovisuelle og på en måte ser på filmen i seg selv, altså handlinger i filmen, så jeg kan jo begynne med å fortelle litt om hva filmen handler om. Det jo en type sånn klassisk Charlie og sjokoladefabrikken-historie. Det satt i fremtiden der et spill har blitt så populært at alle bruker det, sånn virtual reality-spill. Basically hele samfunnet styres rundt dette spillet, og han som har laget dette spillet, han dør og etterlater seg en beskjed om at han har lagt igjen et easter egg i spillet. Og den første som finner det easter egget arver hele firmaet sitt. Så det sånn sett en moderne versjon av Charlie og sjokoladefabrikken. Dette spillet og dette firmaet jo såpass stort at til og med gigantiske selskap vil ha en del av kaka, så de har ansatt folk for å kunne prøve å finne det easter egget, sånn at det onde selskapet kan regjere over hele verden. Men filmen handler jo om en underdog, veldig sånn typisk Charlie i Charlie og sjokoladefabrikken, eller Marty McFly for eksempel, eller Harry Potter, egentlig en veldig endimensjonal karakter. Jeg skal gå inn på karakteren litt mer senere, men i hvert fall dette en sånn typisk hovedkarakter som bor i et fattig strøk og er ikke fornøyd med den tilværelsen han lever i, men han en av de som elsker dette spillet og prøver også å jakte på den easter eggen. Jeg vil jo på en måte si at karakterene har veldig lite dybde. Det jo det som interessant med denne filmen jo location og plott, og det jo en veldig sånn nostalgisk film i seg selv, og måten han strukturert på en veldig sånn typisk gammeldags Steven Spielberg-film. Og så hvis du går og ser denne her filmen og forventer et veldig avansert plott og masse twister og sånn, så da går du litt til feil kino. Dette en sånn veldig typisk popcorn-film. Jeg kanskje sammenligner med at det føles litt som å holde rytmen eller drive og nynne til en gammel popsang som du fremdeles liker. Det veldig kjent og kjært, og du på en måte kjenner igjen alle beatsene som kommer i filmen. Men jeg vil si at det herlig forutsigbart. Men for å gå litt mer i dybden på den filmen, så tenker jeg at jeg skal gå igjennom hele filmen og snakke om, altså raskt om hver enkelt del. Nå har jeg just sett denne her filmen, så jeg har på en måte ikke fått tid til å lage en sånn dypdykkende analyse, men dette her på en måte, jeg vil gå igjennom filmen bit for bit og bare snakke litt om mitt inntrykk av hele filmen generelt. Så hvis du ikke har sett den, eller altså hvis du har lyst til å se filmen
filmen uten å bli spoilet, så jeg vil anbefale også bare klikke vekk fra videoen nå. Men igjen da, så kan jeg si at om denne her filmen blir spoilet på noen som helst måte, så kan jeg si det at man kan på en måte forvente utifra nesten bare traileren eller plakaten hvordan denne filmen kommer til å være, og hva som kommer til å skje. Altså, sånn, det kanskje ikke den verste filmen å få spoilers fra, men det sånn noen små øyeblikk som jeg likte veldig godt, som var veldig gøy å se som en overraskelse. Så det beste nok å se filmen før du fortsetter å høre på mitt piss. Som sagt, dette her jo en underdog-historie med en fattig gutt som har lyst til å finne den easter eggen. Og sånn som dette easter egget programmert i spillet, så det 3 forskjellige utfordringer som du har nødt til å gjøre for å unlocke det easter egget. Og den første testen i denne virtuelle verden at man skal vinne et race. Og det racet her vel kanskje en av de bedre biljaktscenene jeg har sett på lag. Altså, nå ser ikke jeg så veldig mange typer sånn biljaktfilmer, egentlig. Det veldig mye lens flare og sånn, altså type sånn J.J. Abrams lens flare, mye sånn rett i trynet-effekter. Hele racet ser du jo fra perspektivet på de som kjører, så du får en veldig sånn følelse at du midt oppi alt kaos, og det ekstremt kaotisk, og King Kong som kommer opp fra bygningene i bakgrunnen og bare prøver å ødelegge for de som kjører, og det holdt på kjempelenge å prøve å klare det racet, men det ingen som har fullført racet, og det der når hovedkarakteren endelig finner ut av hvordan man skal klare racet, så det liksom har de virkelig brukt så lang tid på å finne ut av dette her? Det litt kult å se hvordan racet foregår fra en annen vinkel, og da får du litt mer oversikt over hva som skjer for noe, så det likte jeg veldig godt. Men det at de ikke har funnet det ut før, altså det jo på en måte noe av det første man gjør i et racing. Jeg sier Mario Kart for eksempel har jo masse forskjellige snarveier og sånn, og det tar veldig kort tid før folk finner det. Hovedkarakteren er i hvert fall smart nok til å finne det ut, så vinner han det racet da. Woo! Men da får jo det onde selskapet IOI, tror jeg de heter. IOI. De får jo øynene opp for denne gutten her, så da blir det på en måte, da blir det en kamp mellom det onde mot det gode. Og jeg touchet litt på det i stedet, men at denne her hovedkarakteren ekstremt endimensjonell. Det på en måte bare en slags nesten en avatar for serien, at du skal bare gi han en personlighet selv, eller du skal kunne relatere til han, for det bare en sånn snill gutt som ikke gjør noen ting galt, og det eneste backstoryen han har at foreldrene døde, at han bor sammen med tanta si, og så bor han jo på et fattig strøk, og det jo på en måte motivasjon i seg selv at han vil komme seg vekk derifra, men annet enn det så har den karakteren ingen dybde. Senere i filmen så blir jo tanta drept. Det virker ikke som at hovedkarakteren blir berørt av dette her i det hele tatt. Du har et lite øyeblikk der de på en måte har klart å rømme vekk fra det selskap som prøver å drepe han, der du ser at han skikkelig berørt av situasjonen og litt lei seg, men så det bare et knips med fingeren, og så virker det som at han har glemt alt. Hvor dama sier at ja, vi skal klare å vinne dette her, og hun sier ingenting om at beklager at familien din ble drept. Han bare sier, ja, vi skal vinne dette! Altså, jeg så for meg at han skulle bli litt mer berørt av dette her, for det var jo tanta, og det hele greia rundt familien var jo egentlig bare negativt. Det virket som at det var sånn, ja, vi bare legger på dette her på karakteren for å gi han litt dybde. Og det samme gjelder den bad guyen i filmen. Han jo bare en bad guy. Sånn 80-tallsvillen der han bare in it for the money! Han ond fordi han ond. Men så har jo hovedkarakteren en love interest, som jeg føler at hun jenta og han hovedrollen, jeg husker ikke navnet på noen av dem, men i hvert fall jeg føler de har veldig dårlig kjemi. Altså, jeg synes ikke det forholdet der funker i det hele tatt. Jeg vet ikke om det på grunn av skuespilleren eller manuset. Det veldig sånn plutselig, etter det har gått 5 minutter, så sier hovedkarakteren at jeg elsker det, og det kommer helt ut av ingenting. Hva skjer nå? Altså, jeg skjønner at de jo på en måte, de jo kids som ikke tenker rasjonelt og følelsesmennesker, men likevel så var det veldig sånn, ja, vi må ha et forhold mellom de, og det skal selvfølgelig føre til forelskelse, og nei, det var veldig corny til tider. Det jo hovedkarakteren og hun love interesten som driver og danser, så sier han jeg elsker deg, bla bla bla. Generelt veldig kleint, og så kommer dette store selskapet finne ut hva hans sitt ekte navn Dette her blir jo på en måte første kampen de har nødt til å rømme ifra det da. Det ikke helt skjønne, altså det en del regler i spillet som på en måte ikke jeg føler ikke ble ordentlig etablert. Når de kom inn og på en måte skal drepe de i spillet, hvorfor kunne de ikke bare tatt av brillene? Det virket flere ganger som at du
bare kunne logge ut når du ville, men akkurat der og da, når de på en måte, wow, nå må vi komme oss unna, så brukte han den der Rubiks-kuben for å spole tilbake tida, men sånn, det blir vel etablert sånn senere i filmen at det er permadeath. De gjør en ganske stor sånn big deal ut av at du kan ikke dø i spillet. Det er ikke før helt i slutten av spillet at du skjønner at det er permadeath. TJ Miller-karakteren sier at jeg bygde opp karakteren min i 10 år, jeg kan ikke miste det. Noen regler innenfor det spilluniverset skulle jeg likt å se og hadde vært litt sånn tydeligere etablert da. Men altså, dette her er jo bare småpir. Men jeg vil jo nesten si at denne her love interesten til hovedkarakteren nesten var mer interessant enn selve hovedkarakteren. Sånn, hun hadde jo på en måte en fortid med at faren hadde blitt drept. Jeg kunne egentlig tenkt meg å sett at filmen hadde vært mer vinklet mot henne. Nå vet jeg ikke hvordan boka var. Jeg tror nok ikke hun hadde så stor rolle egentlig i boka heller. Fordi at til syvende og sist så var jo hun bare en del av få hovedkarakteren motivert. Og så hadde jo resten av sidekarakterene, som mange av de var jo ganske interessante, synes jeg. Det var jo, jeg må si med en gang at disse sidekarakterene er jo veldig på en måte tro til 80-tallsfilmer for eksempel. Eller, altså, du har bestekompisen som er svart afroamerikansk stereotypi med en liten twist, og det viser seg at hun er dame. Wow, det hadde jo ingen forventet. Så har du de der typisk asiatisk martial art stereotypene. Så en hvit mannlig heterofil protagonist og en hvit heterofil mann som pusher 50 som skurk. Så jeg føler jo at filmen var jo veldig stereotypisk hele veien. Altså, det ødela ikke filmen for meg, men vi er i 2018 og det går an å mikse rundt litt på etablerte stereotypier som begynner å bli veldig gammeldags. Man får jo assosiasjoner til 80-tallet med en gang. Altså, du har jo for eksempel den team-spiriten fra Ghostbusters, for eksempel. Eller følelsen av mysteriet som er Gremlins, eller Hero's Journey-strukturen fra Star Wars, eller Back to the Future. Men så har du jo antikapitalismen og opprøret mot totalitært regime som er i Robocop. Altså, dette her går jo egentlig helt tilbake til Tjekkoslovakisk nybølgefilm på 60-tallet. Hør på gutten som har studert filmvitenskap, dere! Og også dette her med hun som da blir kjæresten til hovedkarakteren. Altså, de bygde det så opp til at hva hvis hun er en 300 kilos gammel hårete mann? Jeg ville egentlig at hun skulle være det, for det hadde skapt en mye mer morsom dynamikk mellom de, og det at han hadde blitt forelsket i en avatar som er skikkelig wow, perfekt, og så viser det seg å være en ekkel gammel hårete mann. Hun var veldig sånn, nei, du kommer til å bli skuffet over hvordan jeg ser ut. Jeg er så stygg. Og så viser det seg at hun har et fødselsmerke i ansiktet, at det er sånn, nei, jeg er så stygg fordi jeg har fødselsmerke i ansiktet. Hun er jo dritpen, og det er så typisk Hollywood-film at det er sånn, ja, men vi caster den diggeste dama vi finner, og så bare klasjer vi noe tryn på henne, sånn, ja, da ser hun helt hideous ut! I gamle 80-90-tallsfilmer så har du liksom den der geeky, dorky dama som er sånn, bruker briller og har tatt opp håret, så drar hun ut håret sitt og tar av brillene, og så viser det seg at det er dødsdigg! Så det er at de på en måte reduserer hele den karakteren til å bli en sånn hot chick. Men nå har jeg stått og snakket veldig mye om karakteren og sånn, men jeg må forresten bare nevne TJ Miller sin karakter. En sånn svær dude med stort sølvskjelett som kropp. Den satanistiske karakteren. Og så begynner han å snakke, og så er det TJ Miller, og det var perfekt. Altså, jeg trodde jo at dette her skulle være på en måte den store antagonisten i filmen. Så viser det seg at han var egentlig bare en slags comic relief, som han funket veldig bra som, og jeg synes jo også at det var en veldig interessant karakter. Jeg har jo egentlig lyst til å vite mer om han. Du merker at han er egentlig en skikkelig nerd. Og så Simon Pegg. Og det var imponerende hvordan de hadde sminket den til å se utrolig gammel ut. Og det var veldig rart å høre Simon Pegg snakke amerikansk. Det var dødsbra at de fikk med Simon Pegg. De fleste karakterene var veldig endimensjonale. Han som på en måte var masterminden bak hele spillet, han som på en måte hadde lagd easter egg og sånn. Den karakteren der likte jeg veldig godt. Litt sånn samme type som Willy Wonka i Charlie og sjokoladefabrikken, at det er en karakter med mye dybde og historie, og alt med han var gøy og interessant å se på, synes jeg. Så kommer du til andre nøkkel, som er satt i filmen The Shining. En dritkul scene, det var sånn, en av mine favorittøyeblikk i hele filmen, når de går inn på hotellet. Jeg føler hele den scenen var en veldig sånn perfekt kombinasjon av veldig skummelt og seriøst, og komiske og reaksjonen på dette her. Men så kommer du til det svære ballrommet, og så driver de og danser med zombier som flyter rundt, og de zombiene så sånn litt for komisk ut, og det på en måte brøyt med hele stemningen. Dette her var en såpass komisk situasjon i seg selv. Du må hoppe
hoppe fra zombie til zombie, så det at de zombiene sånn, de ser sånn tegneserieaktig. Altså, dette her er en familiefilm eller barnefilm, altså. Sånn sett så gjør det ikke noe, men for min del så følte jeg at stemningen ble litt sånn, gikk ifra å være ekstremt komisk til å liksom, se så morsomt dette her er, og da ble det liksom ikke så morsomt lenger. Og så den siste svære finalen i filmen, når du har alle som bare blir som en svær sånn Ringenes herre-krig. Alle mulige karakterer løp mot denne her svære festningen der den siste utfordringen er. Og den scenen med Chucky var helt fantastisk. Du ser Battletoads i bakgrunnen, Master Chief fra Halo, Batman. Altså, bare den scenen i seg selv er grunn til å se den filmen flere ganger, fordi at jeg vil tippe at du vil alltid finne nye ting hver gang. En grunn alene til å se denne filmen. Fuckings jernkjempen mot Mecha-Godzilla. Det var helt... det var så bra! Og det at du har Street Fighter og Mortal Kombat i samme film, altså hvor mye lisensiering og kontakter som er blitt skrevet for å få denne her filmen gjort, det klarer jeg ikke å forestille meg engang. Det er bare det i seg selv var utrolig imponerende å se. Altså karakterer som du aldri hadde sett for deg hadde vært på samme sted noensinne, samlet sammen. Og så til slutt så vi finner jo ut at for måten på å unlocke den siste nøkkelen er jo å spille Adventure til Atari, og så finne den første easter eggen som noensinne er laget. Og det likte jeg veldig godt med hele filmen egentlig, at det var på en måte... Jeg kunne føle at dette her var laget av noen som har lidenskap for spill. Sånn som det fort blir med mange videospillfilmer, så føles det ofte ikke genuint nå. Eneste ordentlig bra videospillfilmen har sett tidligere må vel nesten være Wreck-It Ralph. Så hvis du lager en film som er basert på videospilluttrykket i seg selv, og ikke nødvendigvis en spesifikk franchise, men bare videospill generelt, der tror jeg at videospill og film kan møtes egentlig veldig bra, og det er jo denne her filmen et veldig bra eksempel på. Men du har så mye elendig drit. Det er litt samme med bøker og filmer, altså filmer som er basert på bøker, det funker jo åpenbart mye bedre enn filmer basert på spill. Det å prøve å gjøre et spill om til en film, det er to helt forskjellige medier, så hvorfor skal du prøve å krysse det sammen? Så i hvert fall vår helt tar og finner ut av dette her, han får den siste nøkkelen, og han får easter egget, og yippie, lykkelig slutt, og så har du en ekstremt rushet siste del, der du bare på en måte, bare for å rappe opp hele greia, der skurken havner i fengsel, og de blir kjæreste, og alt løser seg, og Charlie eller han her, hovedkarakteren får signert kontrakt og eier hele skiten og bla bla bla, lykkelig slutt. Så alt i alt, jeg vil ikke si at det er jo ikke akkurat den dypeste filmen som jeg noensinne har sett, og det prøver heller ikke å være det. Hvis du er ute etter en skikkelig popcornfilm med bra underholdning, fine visuelle ting, masse gøye referanser. Generelt veldig morsom hele veien. Den har veldig få steder der det går ned. De gangene det går ned er vel kanskje de gangene som du har det der de prøver å etablere dette der forelskelsen. Da virker det som at de setter hele filmen på pause og bare sånn, nå er det kun disse her, og så driter vi alt annet som dere som ser filmen egentlig bryr dere om. Men utenom det så synes jeg det var en skikkelig gøy film. Mye å snakke om med denne filmen her, så det var derfor jeg hadde lyst til å lage en video på dette her. Jeg vil ikke akkurat, ja, du kan kanskje kalle det en anmeldelse, men det var uansett mitt førsteinntrykk da, så jeg får gi filmen en skål da! Så jeg gir denne filmen 50 av 70 trådløse Atari joysticker i rumpeholdet.